Hei, Ingrid. Det lenge siden sist vi satt sammen her. Hei, Erik. Ja, denne parken minner meg om da vi var små. Husker du da vi mata endene i dammen der borte? Ja, vi brukte alltid å ta med gammelt brød hjemmefra. Mamma sa at endene likte brød, men vet du, det er ikke bra for dem. Nei, jeg så det på TV. Nå gir folk mais eller erter i stedet. Vi lærte mye med å leke ute, synes jeg. Husker du hvor mye vi klatra i det store treet bak oss? Klart jeg husker det. Jeg falt nesten ned en gang. Du fikk plaster på kneet, men du gråt ikke. Pappa sa alltid det går bra, og så lo han. Vi delte alltid sjokolade på benken etterpå. Tror barna i dag også gjør sånne ting? Kanskje. Men mange sitter mer inne nå og spiller spill. Ja, vi hadde ikke smarttelefoner, bare fantasi. Jeg likte best å være på tur med deg og familien din. Turer til hytta på fjellet var alltid morsomme. Jeg husker første gang vi lagde snømann sammen. Den snømannen fikk gulrotnese og skjerf fra farmor. Vi tok alltid bilder foran den gamle hytta. Det er typisk norsk å dra på tur hele året. Ja, pappa sa, ut på tur, aldri sur. Det sier mamma også fortsatt. Syns du vi har forandret oss mye siden da? Kanskje litt. Vi er eldre, men jeg føler meg fortsatt som barn. Noen ganger savner jeg de enkle dagene. Meg også. Men det er fint å kunne mimre sammen. Parken har jo ikke forandret seg så mye, egentlig. Nei, det gamle eiketreet står der ennå. Tror du vi kommer hit når vi er gamle også? Det håper jeg virkelig. Vi har mange minner her. Ja, og vi kan fortelle barnebarna våre om alt vi gjorde. Hei, Ola. Skal vi bygge en trehytte i dag? Hei, Ingrid. Ja, det kan vi gjøre. Det blir gøy. Jeg har alltid drømt om en hytte i det store treet her. Dette treet er perfekt. Det er både sterkt og gammelt. Vi trenger planker, spiker og kanskje noen tau. Jeg har sett noen gamle planker i garasjen. Bra. Har vi nok verktøy til å starte nå? Vi har sag, hammer og målebånd. Det holder. Hvordan skal vi komme oss opp i treet? Vi kan lage en stige først. Det er trygt. Smart! Jeg liker å være høyt oppe og se utover hagen. Det er koselig å sitte i trær om sommeren i Norge. Ja, og vi kan ta med kakao og lese bøker der. Kanskje vi kan sove i hytta en natt når den er ferdig? Det høres morsomt ut. Husker du speiderleiren i fjor? Ja, vi sov i telt. Nå kan vi sove i vår egen hytte. Vi må bygge en liten benk og et bord også. Selvfølgelig.
Hva med vindu? Litt lys er fint. God idé! Vi kan bruke gammel plast som vindu. Vet du, mange norske barn bygger trehytte om sommeren. Virkelig? Jeg visste ikke at det var så vanlig. Ja, det er typisk å leke ute når solen skinner. Denne hagen er perfekt for mange utendørsaktiviteter. Vi kan invitere venner hit når hytta er ferdig. Ja, grillfest og brettspill. Det blir hyggelig. Ingrid, hvilke farger vil du male hytten i? Kanskje grønn og hvit? Da passer den inn i trærne. Enig. Det blir litt som de små hyttene på fjellet. Vi må også lage et lite skilt med navn på hytta. Ja, hva skal vi kalle den? Lykkehytta, kanskje? Perfekt navn. Jeg gleder meg til å starte byggingen. Jeg også, Ingrid. La oss sette i gang snart. Hei, unnskyld, kan du hjelpe meg med bussen? Hei! Ja, selvfølgelig. Skal du ta denne bussen? Ja, jeg er turist og litt usikker. Hvordan betaler jeg? Du kan bruke kontanter eller et reisekort. De fleste bruker en app, men kontanter går bra. Hva heter appen? Appen heter Ruterbillett. Veldig enkel å bruke. Takk. Kan jeg betale med bankkort på bussen også? Nei, vanligvis kan man ikke det. Kun kontanter ombord. Ok. Hvor ofte går bussen til sentrum? Det kommer en buss hvert 10. minutt på hverdager. Super. Hvilken side av veien skal jeg stå på? Du må stå her! Bussen til sentrum stopper her. Flott. Hvor mange stopp er det til sentrum? Det er 6 stopp fra denne holdeplassen til sentrum. Hvor lang tid tar turen? Det tar omtrent 15 minutter med lite trafikk. Må jeg trykke på stopp-knappen for å gå av? Ja, trykk på knappen når du nærmer deg ditt stopp. Er det lett å se hvor vi er underveis? Ja, det står navnet på stoppet inni bussen. Hvilket stopp heter sentrum? Det heter Jernbanetorget. Det er ganske stort. Er det turistinformasjon på Jernbanetorget? Ja, du finner det rett ved siden av bussholdeplassen. Trenger jeg billett til barna mine? Barn under 6 år reiser gratis i Oslo. Det er bra å vite. Når kommer neste buss? Neste buss kommer om ca. 4 minutter. Flott! Kan jeg kjøpe billett hos sjåføren? Ja, bare si hvor du skal, så ordner sjåføren det. Tusen takk for hjelpen. Du er veldig snill. Bare hyggelig. Velkommen til Oslo. Håper du får en fin dag. Hei, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, Erik. Jeg har det fint, takk. Du ser litt tankefull ut. Er alt bra? Ja, det går greit. Jeg tenkte bare på kunstløp. Ja. Du har slutta med kunstløp, ikke sant? Ja, jeg slutta etter en skade i kneet mitt.
Det må ha vært vanskelig for deg. Det var veldig trist. Jeg elsket å trene hver uke. Hvor lenge har du drevet med kunstløp? Jeg begynte da jeg var 7 år gammel. Jeg trente nesten hver dag i mange år. Det er imponerende. Du må ha vært flink. Takk, Eirik. Det var mye hardt arbeid. Hvordan skada du kneet ditt? Jeg falt da jeg hoppa på isen under en trening. Det gjorde veldig vondt, og jeg måtte på sykehuset. Ble det bedre etterpå? Eller har du fortsatt vondt? Det er bedre nå, men jeg kan ikke gå på skøyter lenger. Det er leit å høre. Savner du å konkurrere? Ja, konkurranser var spennende og morsomme. Nordmenn liker kunstløp, men ski er nok mer populært. Ja, det er sant. I Norge elsker mange å gå på ski. Går du på ski også, Ingrid? Ja, av og til går jeg på langrenn om vinteren. Men kunstløp var alltid noe spesielt for meg. Savner du vennene dine fra kunstløpkurset? Ja, vi hadde det gøy sammen i hallen. Har du fortsatt kontakt med noen av dem? Noen ganger sender vi meldinger, men ikke ofte. Det er godt å ha minner fra gode tider. Ja, jeg er takknemlig for alt jeg lærte. Du er sterk, Ingrid. Kanskje du kan lære bort kunstløp? Det har jeg faktisk tenkt på. Kanskje en dag. Hei, Ingrid. Hva lager du til middag i dag? Hei, Lars. Jeg lager en stor grønnsakssalat. Det ser godt ut, men hvor er kjøttet? Jeg spiser ikke kjøtt lenger. Jeg er blitt vegetarianer. Oi, når bestemte du deg for det? For omtrent 6 måneder siden. Hvorfor ville du slutte å spise kjøtt? Jeg tenker mye på miljøet og dyrene. Visste du at kjøttproduksjon gir mye CO2? Ja, jeg har hørt om det, men det er vanskelig å slutte. Jeg forstår det. Det kan ta tid å venne seg til. Hva savner du mest med å ikke spise kjøtt? Noen ganger savner jeg pølser. Spesielt på 17. mai. Ja, pølser på 17. mai er en tradisjon. Men nå prøver jeg vegetariske pølser. De er overraskende gode. Jeg har aldri prøvd det. Smaker de likt? Ikke helt, men de er veldig gode på sin måte. Savner du ikke kjøttkaker og brun saus? Litt. Men jeg lager gode grønnsaksboller i stedet. Jeg vet ikke om jeg klarer å slutte med kjøtt. Jeg er så vant til å spise kjøtt til middag. Det er helt greit. Det er ditt valg. Noen velger å spise mindre kjøtt. Ikke slutte helt. Sant? Kanskje jeg kan ha kjøttfrie dager? I Norge har mange grønnsaker sesong om sommeren. Da er det ekstra lett å lage gode retter uten kjøtt.
Ja, norske jordbær og tomater smaker så godt. Hva er din favorittrett uten kjøtt? Jeg elsker rødbetsuppe og linsegryte. Det høres spennende ut. Kanskje jeg kan prøve? Hvis du vil, kan jeg lage mat til oss en dag? Ja, takk. Kanskje jeg blir litt mer vegetarisk? Hei, god morgen. Er dette inngangen til museet? Hei! Ja, velkommen til Oslo Kunstmuseum. Takk. Jeg ønsker å kjøpe en billett. Kan du hjelpe meg? Selvfølgelig. Vil du ha billett til voksen eller student? Jeg er voksen. Hvor mye koster en billett? En voksenbillett koster 120 kroner. Kan jeg betale med kort? Ja, du kan betale med kort eller kontanter. Fint. Hva kan jeg se på museet i dag? Vi har utstilling om Edvard Munch denne måneden. Spennende. Jeg liker Munchs malerier veldig godt. Du vil nok like Scream-rommet. Det er veldig populært. Hvor ligger det rommet? Det er i andre etasje, til venstre etter trappen. Takk. Er det andre interessante utstillinger her? Ja, vi har også en skulpturpark i første etasje. Kan jeg ta bilder under besøket mitt? Du kan ta bilder uten blits, men ikke i Scream-rommet. Det skal jeg huske. Har dere en kafé her? Ja, kaféen ligger bak resepsjonen. God kaffe. Det høres bra ut. Jeg liker å drikke kaffe etterpå. Mange besøkende gjør det samme, spesielt på lørdager. Hvor lang tid varer et vanlig besøk? De fleste bruker omtrent 2 timer i museet. Perfekt. Er det noen omvisninger i dag? Ja, en guidet tur starter klokka 13 ved hovedinngangen. Det passer bra. Kan jeg bli med uten ekstra kostnad? Guidet tur er inkludert i billettprisen. Flott. Jeg vil gjerne være med på turen klokka 13. Her er billetten og et kart over museet. Takk for hjelpen. Jeg gleder meg til å se utstillingene. Bare hyggelig. Ha en fin dag på museet. Takk, det skal jeg. Ha en god dag du også. Hei, Anders. Jeg må fortelle deg om min reise til India. Hei, Ingrid. Hvordan var turen din? Jeg likte veldig India. Og virkelig? Jeg hadde faktisk noen problemer der. Det var veldig varmt, og jeg ble syk. Åh, nei. Hva skjedde? Fikk du turistmage? Ja, dessverre. Jeg lå mye på hotellrommet. Det er synd, Ingrid. Jeg hadde motsatt opplevelse. Jeg elsket maten, og folk var veldig hyggelige. Hvor var du i India? Jeg var mest i Delhi. Jeg reiste rundt i Jaipur og Agra, ikke bare Delhi. Kanskje jeg burde reist litt mer, ikke bare hovedstaden.
Jeg følte meg ofte litt alene og forvirret. Det er vanlig. India er veldig forskjellig fra Norge. Visste du at India har over 20 offisielle språk? Nei, det visste jeg ikke. Det er imponerende. Folk snakket ofte hindi med meg, jeg forstod ingenting. Engelsk fungerer nok best der. Snakket du engelsk? Ja. Men noen snakket ikke engelsk i det hele tatt. Jeg lærte noen enkle ord på hindi. Namaste for hei. Namaste, det sa jeg også. Men folk lo litt av uttalen min. Det skjer ofte, men de setter pris på at du prøver. Syns du ikke det var mye støy og trafikk? Jo, veldig. Jeg brukte ørepropper mange steder. God idé. Jeg savna roen hjemme i Oslo. Var det ikke vanskelig å spise med hendene? Litt i starten, men det ble morsomt etter hvert. Maten smaker litt bedre med hånda enn med skje. Kanskje jeg gir India en ny sjanse en dag? Hvis jeg reiser igjen, vil jeg se Taj Mahal. Å ja, Taj Mahal er fantastisk. Veldig romantisk sted. Takk for at du deler de gode minnene dine, Anders. Bare hyggelig. Kanskje vi kan dra sammen neste gang? Det hadde vært fint. Da kjenner jeg meg tryggere. Vi kan planlegge turen sammen. Det blir bra. Hei, Anna. Takk for at du vil ta en kaffe med meg i dag. Selvfølgelig, Erik. Hva vil du snakke om? Jeg skal snart bli pappa, og jeg er litt nervøs. Gratulerer. Når er termin? Om 2 måneder. Tiden går så fort nå. Ja, det gjør den. Første barnet er veldig spesielt. Har du noen råd til meg? Det viktigste er å være tålmodig og snill. Babyer gråter mye i starten. Det er helt normalt. Jeg er redd for å gjøre feil. Alle gjør feil. Ingen er perfekte foreldre. Spør om hjelp hvis du trenger det. Er det vanlig å be om hjelp fra familien? Ja, familie støtter ofte mye i Norge. Besteforeldre liker å passe barnebarn. Hva med søvn? Jeg hører man sover lite. Det stemmer, men du venner deg til det. Har du noen tips for å få sove mer? Sov når babyen sover, selv på dagen. Det hjelper veldig. Hvordan balanserte du jobb og familie? Det kan være vanskelig. Snakk åpent med partneren din. Dere må dele på oppgavene hjemme. Godt råd, Anna. Er det vanlig at fedre tar pappaperm? Ja, mange tar pappaperm i Norge nå. Du kan få flere uker hjemme med barnet ditt. Det vil jeg gjerne. Jeg vil være der fra start. Det er supert for både deg og babyen. Hva var det beste med å bli mamma for deg? Å se barnet utvikle seg hver dag. Første smil, første steg.
Det er magisk. Nå gleder jeg meg enda mer. Takk for praten. Bare hyggelig, Erik. Lykke til. Du klarer det. Hei, jeg heter Ingrid. Jeg er klar for turen til Australia. Hei, Ingrid. Jeg heter Erik. Jeg skal være guiden din. Hyggelig å møte deg, Erik. Hva skal vi gjøre først? Først skal vi fly til Sydney. Reisen tar omtrent 20 timer. Oi, det er en lang reise. Blir vi slitne? Ja, kanskje litt, men vi har tid til å hvile på hotellet. Hva skjer etter vi har sovet litt i Sydney? Neste dag skal vi på bytur. Vi besøker operahuset. Jeg har sett bilder av operahuset. Det ser vakkert ut. Ja, det er et ikon i Australia. Vi tar også ferge på havna. Er det dyr i byen? Jeg håper å se en kenguru. I byen ikke, men vi drar til en dyrepark for å se dem. Åh, så spennende. Kan vi klappe kenguruer der? Ja, absolutt. Og du kan også se koalaer. Koalaer er så søte! Hvor lenge blir vi i Sydney? Vi er der i 3 dager. Etterpå reiser vi til Cairns. Hva gjør vi i Cairns? Der besøker vi Great Barrier Reef. Vi skal snorkle. Tøft! Jeg har aldri snorklet før. Det er trygt. Guidene forklarer alt før vi starter. Ser vi mange fargerike fisker der? Ja, og kanskje skilpadder. Korallrevet er unikt. Hvor mange dager blir vi der? Vi har 2 dager i Cairns. Du får tid både til å slappe av og utforske. Blir det tid til å handle suvenirer? Selvfølgelig. Det er mange markeder og små butikker. Kan jeg ringe hjem fra Australia? Ja, men husk tidsforskjellen. Australia ligger 9 timer foran. Det må jeg huske. Hva gjør vi siste dag? På siste dag har vi en avslutningsmiddag sammen. Det høres koselig ut. Jeg gleder meg til å smake maten. Australsk kjøttpai og fersk sjømat er populære retter. Takk for at du forklarte alt, Erik. Jeg gleder meg veldig. Bare hyggelig, Ingrid. Dette blir en flott reise. Hei! Trenger du hjelp med tallerkenene der? Hei. Ja, gjerne. Har du oppvaskmiddel? Ja, jeg har litt. Her, vær så god. Takk. Jeg heter Morten. Hva heter du? Hei, Morten. Jeg heter Ingrid. Koselig å møttes her. Hyggelig å møtes, Ingrid. Liker du camping? Ja, jeg elsker å campe. Det er så fredelig her. Jeg er enig. Naturen rundt er veldig fin. Ja, og lufta er så frisk om kvelden. Hvor lenge har du vært her på campingen? Vi kom i går. Hva med deg? Vi har vært der i 3 dager allerede. Det er flott.
Har du gjort noen turer? Ja, jeg gikk en tur til vannet tidligere i dag. Var vannet kaldt? Jeg vil gjerne bade i morgen. Det var litt kaldt, men veldig forfriskende. Jeg liker å bade i sjøen, selv om det er kaldt. Det er typisk norsk å bade uansett temperatur. Ja, norskene elsker naturen og friluftsliv. Har du vært på mange campingplasser før? Bare noen få. Dette stedet er favoritten min. Skjønner. Jeg liker at det er så stille her. Og de har alltid varmt vann i dusjene. Det er sant. Varmt vann gjør camping mye bedre. Har du en campingvogn eller et telt? Jeg har et grønt telt. Hva med deg? Vi har campingvogn. Det er mer komfortabelt. Ja, det er deilig med litt ekstra plass. Barn liker ofte camping. Har du barn med? Nei, bare kona og jeg denne gangen. Da blir det rolig og hyggelig. Det liker jeg også. Nå er oppvasken ferdig. Takk for hyggelig prat. Takk sjøl, Morten. Ha en fin kveld videre.